Hei, og velkommen til webinar i webinarserien Back to Basics. Jeg heter Cecilie Erland, og i dag så skal jeg snakke litt om presentasjoner i Kadri. Det er satt av ca. en halve time, og de første 20 minutterne så skal jeg snakke litt og holde en liten demo. Og om det er noen spørsmål underveis, så kan dere skrive det under Q&A. Så vil vi bruke de siste 10 minutterne til å gå gjennom spørsmål. Hvis det er noen andre spørsmål utenom det faglige, så er det fint om det går gjennom chatten. Webinaret vil bli tatt opp og lagt ut på webinarseriens hjemmeside etterpå, men vi vil avslutte opptaket før vi starter på spørsmålet. Målet med dagens presentasjon er å gå gjennom ulike måter å presentere innholdet i en modell på. Skal vise hvordan de ulike presentasjonsalternativene kan brukes i prosjekt og for eksport. Og til slutt så vil vi som sagt svare på eventuelle spørsmål som er knyttet til presentasjoner. I en kvadrimodell så består jo alt av kvadriobjekter. Disse her kan man se på enten 2D eller 3D med ulike presentasjonsoppsett. Så det er det presentasjonsoppsettet som forteller hvordan objektene skal vises. Så altså så har man jo filer som man importerer til modellen. De blir konvertert til kvadriobjekter. Og så er det på en måte en ny sparring som er litt på samme måte som konvertering, som bestemmer hvordan disse objektene skal vises da, eller presenteres. Øverst her så er det strek over tegneregler. Det heter tegneregler før, men nå kaller vi det presentasjonsoppsett. Så skal jeg vise litt i programmet. Så her i Kvadri så kan man velge hvilke oppgaver man ønsker å se på, enten i plan eller i 3D. Man kan velge å bare høyreklikke på en oppgave og trykke for eksempel vise i plan. Hvis man ønsker å se på flere oppgaver, så kan man ta og markere flere på en gang. Høyreklikke, og så vise i plan. Så har du sett flere samtidig. Man kan også dra inn egne flere oppgaver inn i det aktive oppsettet. Selv om det er kanskje tomt, får vi inn flere. Og for å ta de vekk, kan vi gjøre det på samme måte, bare at man holder inne skift. Så velger jeg 1, holder inne skift, og så forsvinner de objektene da, som hører til den oppgaven som jeg valgte. Dette her er en midlertidig presentasjon av ulike objekter. Og hvis man vil lagre dette her som en visning, eller at man vil eksportere det ut senere, så kan man enkelt, og at man enkelt kan hente den frem senere, så må man lage en sånn presentasjonsoppgave. Da går man her på presentasjoner. Så kan vi for eksempel starte å se på den som heter plan. For en planpresentasjon så må man da sette inn et navn. Jeg bare kaller den planpresentasjon. Eller hvor den skal ligge. Jeg velger at den skal ligge her på presentasjoner. Og så velger man hvilket innhold som skal høre til denne her presentasjonen. I dette tilfellet så vil jeg ha bare kart. Så da velger jeg den importen jeg har som heter kartgrunnlag. Så er man over på det som heter presentasjonsoppsett. Her står han inne som basiskart. Den kan man endre. Da
eller se ut på en annen måte. Så jeg velger en som heter FKB Soci 4. Og så trykker jeg OK. Så her kan vi se den planpresentasjonen jeg har opprettet med den regelen som jeg ville bruke. Så her nede til høyre kan man se hvilken regel eller hvilken presentasjonsoppsett som er valgt. Denne planpresentasjonen kan nå enkelt åpnes i valgt CAD-programvare. Så går jeg bare til mitt CAD-program. Går her på den fan som heter NovaPoint. Planpresentasjon. Og så velger jeg den som jeg akkurat opprettet. Og trykker tegn. Det tok litt tid, men jeg har allerede gjort så altså, vi kjører med momenter på den. Sånn da, kan vi se at jeg fikk inn akkurat den presentasjonen den jeg hadde lagt, med det samme presentasjonsoppsettet. Så hvis jeg går tilbake her til Kvadri, så har vi flere typer presentasjoner. Kan også se på ting i 3D. Da velger jeg også et navn på hvor han skal ligge. Så velger jeg innhold. Her vil jeg vise alle oppgavene i eller alle objektene i modellen. Man kan også velge at noen oppgaver eller noen objekter skal være transparente. For å bruke eller for å se på ting i 3D, så anbefaler vi alltid at man bruker et high performance skjermkort og ikke det integrerte skjermkortet på PC-en. Og spesielt når det kommer til transparent, så hvis man ikke har valgt rett skjermkort på PC-en, så vil man få opp en melding som sier at det ikke går an å bruke transparent med det integrerte skjermkortet på PC-en. Så det må man huske også å endre på hvis man får en sånn melding. Her kan man også velge hvilket presentasjonsoppsett man har. Her står det på default. Så kan man velge å legge til et ortofoto. Jeg har importert noen ortofotoer her tidligere. Hvis man ikke har fått opp noen ortofoto her, så er det for man har glemt å sette inn. Og det er på sett inn. Og så velger jo at jeg vil ha med himmel og horisont, og trykker OK. Og akkurat den vet jeg tar bitte litt tid, siden det er så mange oppgaver, så den kan jeg i hvert fall vise med en liten snarvei, som jeg har lagt tidligere i dag. Så her kan jeg se hele modellen. Dette er da lagt inn med presentasjonsregel default.
som inneholder egentlig det aller meste. Hvis det er noe som mangler av de objektene man har, at det er noe man vet at skal være der, men man ikke ser, så er det man endrer på presentasjonsregelen. En annen ting vi har, er lengdeprofil. Skal jeg lage et lengdeprofil, så har jeg og skal tegne opp et her. Tegning et lengdeprofil som går herfra til hit. Så kan man velge noe som heter seksjonsdybde. Og så velger man også innhold. Så her så velger jeg neste. Seksjonsdybde er de lysere feltene her som går til hver side. Og det man får med i dette her lengdeprofilet, det er at der med den tjukke streken, der får du med alt som man krysser, mens innenfor det lysere feltet så vil du få med alle punkt som er innenfor der. Her igjen så har jeg lagt det på forhånd, bare for at man skal slippe å vente litt. Så da får jeg opp det lengdesnittet her. Hvis jeg setter det ved siden av den planpresentasjonen min, så kan jeg se akkurat hvor jeg har snittet. Det er ganske likt når det kommer til tverrprofil. Samme her, så tar vi og tegner. Velge et seksjonsintervall, altså hvor ofte det skal være et nytt tverrsnitt langs strekningen, og en bredde på hver side. Og så velger man inn data. Igjen åpner en som jeg har lagt fra før av. Så her da, der jeg har mange forskjellige, så kan jeg navigere meg her, som jeg ser på tverrsnittene, videre gjennom alle. Så kan jeg følge i plan hvor jeg står. Så ser jeg her at det endrer seg det jeg ser på. Kan jeg dra denne gjennom de ulike profilene. Det neste vi skal se på er den presentasjonen som heter tabell. Da kan man for eksempel gå og på en vei man har, og høyreklikke på veien og trykke vis i tabell. Så vil jeg få opp en tabell her med forskjellige verdier. Her er det for eksempel kubikk med skjæring og sånn. Og dette, sånn som jeg fortalte i starten, er også bare en midlertidig presentasjon, eller en midlertidig visning.
Så hvis vi har lyst til å lagre denne til at man kan se på den senere, så går man på den som heter lagre presentasjon her oppe. Velger hva den skal hette, hvor den skal ligge. Og da har han allerede valgt innhold her, som er den veimodellen. Og så kan jeg trykke OK og få den lagret. Kan jeg hente den opp igjen senere. Det går an å eksportere den til Excel. Da trykker man bare på denne knappen, og så velger man et navn og lagrer den som en Excel-fil. Dette er bare en type mal av tabeller. Det går an å trykke her på tabell og gå inn og endre til andre typer maler. Eller lage sin egen, der man velger hva man vil ha av verdier. Så er det en funksjon til som vi skal vise, som heter lagre ståsted. Da skal vi stå her i den 3D-modellen min. Skal bare skru av de linjene. Så zoomer jeg inn der jeg har lyst til å stå. På et tilfeldig sted her. Velger den som heter lagre ståsted. Så kan jeg lagre den der jeg vil. Trykker OK. Så er dette noe jeg kan hente opp hva tid som helst. Da vil jeg få akkurat dette her bildet her opp igjen. Hvis det er et sted man driver og jobber med, at man vil slippe å drive og zoome inn hvor man skal stå, så kan man bruke den i stedet for. Så dobbeltklikker jeg bare her, og den som heter ståsted. Så vil jeg få opp akkurat der jeg sto når jeg lagret. Ja, og som jeg forklarte tidligere, så denne her tegneregel eller presentasjonsregler er den som beskriver på en måte hva som skal tegnes og hvordan det skal tegnes. Og programmet kommer med mange presentasjonsregler, men det er umulig å lage sine egne eller redigere de som allerede finnes. Dette tar enda litt lengre tid å sette oss inn i. Det har vi ikke tid til akkurat på dette webinaret, men det er kanskje noe vi kan gå igjennom på et senere webinar. Ja, så det var egentlig litt kort om presentasjoner. Sånn. Och Cecilia, kommer jag in här, Jenny från Trimble också. Vi har fått in lite frågor i Q&A under tiden.